Ja, gutta, det kamp mot Ski I dag. Dere står her I vanlig tøy. Hva som I veien? Jeg forkjøla litt. Jeg lite klær på Havard Cup. Jeg skadet foten. Når du klar igjen, Adrian, med beina? Det vet jeg ikke helt, men jeg tipper kanskje på to uker til tre. Hva tipper du om resultatet I dag? Håper på at vi kan vinne, men jeg tipper på 3-0, 3-2. Jeg tror Oppegård vinner 3-1. Hvem som skårer? Sander. Lett. Og Andreas. Armin. Sander, Andreas og Edvin. Også... Ja. Da ønsker jeg dere god bedring. Tusen takk. Ja, tusen takk. Martin! Kom igjen, Martin!
Flott spill! Din ball, bra! Hei, hei. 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 Hei, hei.
Thank you.
Kom igjen, Sengar, skjer det, ja! Kom igjen, Sengar, skjer det, ja!
Okay.
Ja,
Her står vi med broren til Dennis, hva heter du for noe? Joakim. Hva synes du om kampen her, Joakim? Vi leder 2-0 og greier. Mm-hmm. Er det bra, eller? Ja. Blir fotballspiller du også? Mm, ja, etter jeg blir like stor. Hei, Oppegard. Hei, Pru. Ja, Paul, det leder 2-0. Hva planen nå? Nå planen å fortsette. Hurtig oppi og spille knallhard baller ut på sidene, så gutta får noe jobb med. Jeg synes det mye bra spillgruppa her. Faktisk bruker kantene bra og bekkene. Og... Ja, det det hvis jeg har fått to på midtbanen, skal holde på ballen og fordelen. Og det har mye å si. Da får du fart opp. Et elegant mål i første omgang. Hva planen nå? Skårer flere.
Lykke til. Takk. Kapten på Oppegård. Du har drillet mannskapet bra I dag. Ja, det bra, høyt press og godt samarbeid. Ja. Hvordan, hva gjør dere nå for å holde på? Ledelsen? Ja. Bare holde presset oppe og bare spille bra og gjøre som vi gjør nå. Lykke til. Takk. Moro å se Joakim tilbake på Høyrebekk. Ja, ja. Gjør en bra jobb, Joakim. Takk. Og er planen nå? Ja, skåre mer mål. Ja. Vi holder ballen mer I laget. Vi bare, ja. Vi må få den, ikke bare skytte opp, men bare også sendte ballen I laget. Ja. Lykke til videre. Du snakk. Det var et fantastisk mål av deg I første omgang, og en vanvittig dribling ut på venstre kanten her. Og trønn ferdig sammen. Ja, jeg mye med Adrian. Det ser sånn ut. Veldig bra. Prøv å gjøre det beste ut av det. Ja. Hva planen når du kommer opp igjen nå? Ja, prøv å score mer mål, så vi kan prøve å vinne kampen. Lykke til. Takk. Fortsett!
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Kom igjen, ski, gå på!
Ja, bra, Jonas! Det er bra, Jonas!